i anledning 50 episoder med For å si det MILF, og i anledning temaet for episoden, har jeg gjort et forsøk på å skrive et dikt på 20 minutter. Og her kommer titlen etterfølgt av diktet i sin helhet. Ok. Den godarta vestnorske svulsten. Hjertebank på vestens venterom. Hjemmehenting av blodpoeng. Kvilepuls og pustepauser. En venn som alltid er der. En fiende som alltid ser meg. En parasett i byform. En parasitt for utvikling. Produsert av landsmenn. Reprodusert av landsvik. En satankult i kristenland. Et rop om hjelp i forgjeves land. Homo sapiens. Sabeltanntigrer. Cardigan. Flust med penger og brus. Nok flus til å nappe ut flis. Kilopris for kontraband som sitter fast i hud og neglebånd. Purken har ikke kontroll på hverken kristemann eller fattig frans. De få andre som ser meg, inkorporeale kirke... De få andre som ser meg, inkorporeale skikkelser, kommer med en utsøkt takketale til meg for at jeg sitter inne med sinnet som har bygd seg opp i løpet av et liv fullt av minner, et liv i ruiner, en by uten jomfruhinner, et liv uten ballast, et liv uten baller i rassholdet som blir dret ut foran kamera til applaus fra avkom av internett. Dagens kur for ydmykhet er byens lengsel etter grep for å forenkle livets slep. Forenkle forelegg steg for steg. Grisgrendt, men sjølerklært. Innestengt, men utadvendt. Fra naust til penthouse, vestavendt. I bakker og liv fra Geitafjell til Bakerøy og Smeasund. Ligger skyggesiden i solskinn, mens byens løse fugl har fått fargerik hanekam. Slår pissregnet så vakkert sidelengs på sydvesten min, mens nordavinden synger strupesang på vestlig vis. En vestlig bris går gjennom byen så stolt og lutrygga som en utskjelt by kan få stå i fred. Alt det Remi får tid til mens han er på jobb. Hjertelig velkommen til For å si det MILF, episode nummer 50. 50? Shit. Ja, det er fett. I dag så har vi en gjest, Kasper. Nei. Ja. Hallo, Kasper. Velkommen. Du er her for å snakke om dikt. Ja, jeg har masse dikt. Ja, det har du jo. På ekte. Vi satt jo en sen kveld i Kristi hus og leker med. Yes. Og lekte dikt en kveld. Vi kommer tilbake dit. Velkommen til deg, Remi. Velkommen til Martin Peres, som med... er teknisk begavet. Yes. Med bart og det hele. Og Lichtper har jo selvfølgelig tatt med seg kamera med filmet for første gang, så hurra for det. Ja, jubileums. Hvis du vanligvis hører på oss, så går det an å se oss på YouTube. Ja. Og jeg er ikke fin i profil, eller i sideprofil da, men... Er det noe annet enn sideprofil? Ja, er det ikke det? Okay. Er det profilkondom? Det er profilkondom, ja. Ja. Mm. Fløyt og kjøp? Nei, jeg har kjøpt det kun alene en gang. Har du, Kasper? Jeg har aldri kjøpt det, nei. Ok. Har ikke hatt behov? Men, altså, jeg kan ta meg profil, fordi jeg har en fantastisk sideprofil. Så ikke tenk på det. Men du er jo skribent, skådis, artist. Så godt mulig at liksom, du må jo bruke hele kroppen i ditt yrke, nesten. Ja, jeg står sånn og skriver. Som en pterodactyl, liksom? Ja, ja, nettopp. Wow. Så kommer det ord gjennom skriken, da. Det er lydelige tekster, som du hørte. Altså, mange av diktene her, da, skrevet sånn. Ja, nettopp. Ja, som du hører, to satan-yngler er her. Det er jo jeg som er liksom house satanist her, men tydeligvis fått selskap. Vi har jo... filmer, eller ikke filmer, vi har tatt opp før mens vi er på jobb, meg og Torgrim, og det var jo siste gang så var vi jo på et kristent ungdomssenter. Nå er vi midt i blant eplehager. Ja, nå er vi på i vakre landskaper. Ja, og filmer faktisk på en location på Rådebank. Det er vel kanskje en liten easter egg for folk som ser på. Vi skal jo til Observation Station. Vi, Remi, har lyst til å starte. Hey! Jeg kan gjøre det. Skal jeg forklare spalten, yes, forklare spalten til nye lyttere som eventuelt hører på episode 50. Oi. Det er bare meg og Torgrim som har tenkt oss at vi snakker om ting som vi har sett eller opplevd, som er kanskje weird eller wonderful da. Jeg kan begynne. Jeg var
selvfølgelig i Pandoras eske, det heter. Bø. Bø? Ja, i Bø. Syndens pøl? Ja, syndens pøl, ja. Var på et kjøpsenter, stod i kassen. Jeg hadde to små observasjoner der. Det håper ingen hører på, fordi jeg mener ikke å henge folk ut. Skal du shame på en måte trygdesnylterne i Telemarken? Nei, jeg skal bare gi beskjed om at jeg så nei, du har gjort det før. Jeg skal bare gi beskjed om at jeg så en kis i kassen på en ikke navngitt butikk som hadde tatuert. Som rimer på hva rimer butikken på? Schmemy. Schmemy, ja. Åh, jeg aner ikke. Jeg aner ikke. Kan det være Helge? Ja, det var Helge meny. Oi, da sa jeg det. Men fyren hadde da, han var med sin fru. Så ut som en veldig sånn vanlig, det vanligste du kan få. Average Joe? Ja, Average Joe. Men han hadde like mye hår som jeg og Torgrim. Oh. Og meg? Og tydeligvis deg. Jeg trengte ikke det å skrite, så det er jo gøy. Han hadde da tatuert Nike, merket på leggen. Ja, han stod også sånn, just fuck it under. Nei, men det hadde vært enda bedre, for da hadde jeg skjønt det. Men det står just fuck me, please. Det hadde vært I'm desperate, det står rundt hele leggen. Sånn. Yes, og så står det, child's labor, love it. For det synes jeg er veldig vanskelig med sånn tattis, som for eksempel går rundt hele armen, eller rundt hele leggen. Ja. Hvor starter man? Eller sånn logo der teksten går rundt hele logoen. Ja, ja. Det er alltid problemer med å finne ut hvor teksten starter. Ja, men de klarte jo i Ringenes Herre. Ja, det gjør du det. På innsiden av ringen. Hva som står inne i ringen? Det står sånn der Osha, kasha, isha, kosha. Så blir det sånn I can't stop this feeling. Oh, ja, du, it's inside of me. Ja, det tenker jeg på. Okay. Ja, kan jeg slå meg. I was there over 3000 years ago. Ja, det er det det står inne i. Isildur. Det skal jeg tatuere på halsen. Isilda. Men skulle ikke du ha på kassen Killing in the name of? Ja, det var det jeg skulle ha. Jeg tror at inni den ringen så står det Jeg vil ha meg en liten hobbitunge. Og det veldig skjer Sauron. Veldig hjertelig liten Sauron i hjertet. Sauron med norsk uttalelse, sant? Ja. Sauron. Sauron, ja. Men ikke Sauron! Nei, som Sauron. Aragorn, føler jeg sier. Hjertelig hilsen Sauron! Men uansett, ja, det var han fyren da som hadde denne her Nike-tatueringen. I tillegg, i samme kasse, så var det et familie... basseng, kan du si, bestående av fire figurer fra et og samme genmagasin. Da. Ja. Og det var da en såkalt internasjonal familie, kan du si, som hadde blandet hudfarge. Farlig farvann. Nei, altså, det er farlig farvann å nevne, tydeligvis, men jeg prøver bare å male et bilde. Da. Jeg blir veldig La oss bare si at mannen i forholdet var av norsk overbevisning, eller nordisk overbevisning. Ja. Og hun var en såkalt ebuni. Ja, hun var en såkalt afrikansk overbevisning. Ja, ja. Og disse her da hadde fått avkom som da på en måte barn, eller? Ja, barn, ja, ja, barn, ja, ja. Barn. Jeg har jo dårlig hørsel, som kanskje mange vet. Der lille ungen satt liksom opp på den tingen som du ikke skal sitte på. Det har jeg fått beskjed om så, når jeg var barn, da. Ikke sitte på den tingen. Den tingen i enden av kassen. Ja, der du skal ha påsene for å pakke melk. Ja, du skal ha påsene for å pakke melk. Der satt den ungen da, og da sa faren, hei du, bong, kan du gå ned derfra? Så jeg lyfte bare på om ungen heter bong, eller om det var kallet navn, eller om jeg hørte feil da. Men jeg tenkte det var... Hva annet kan det ha vært? De selger bonger i den butikken. Det kunne vært hong. Hong, ja. Hong er jo et vanlig kinesisk navn. Ja, det er vanlig kinesisk navn, ja. Det er litt slemt at du ikke mener at bong er et vanlig kinesisk navn, da. Altså, hva, men det kan jo være et halv... Tror du det er kort for bongo-bong? Bongo bong. Nei, bongo-bong! Kom hit! Bongo-bong! Men det var min observasjon. Vet ikke, skal vi kaste ballen til... Oi, uprofesjonelt, du har på lyd. Beklager. Kasper, vil du fortelle om noe som har skjedd i livet ditt? Ja, jeg vil bare si at jeg er veldig profesjonell. Jeg har ikke på lyd. Nei, det var masse meldinger som gikk inn her. Ingen hører det. Jeg kan bare kose meg. Eller fra mor. Begge deler. Yes. Og mor er min fan. Okay. Oi, mor er største fan. Ok, kom igjen. Har du sett noe? Jeg tenkte egentlig jeg bare skulle gønne noe som har skjedd i mitt kollektiv. Ja. Som er at... For du bor med andre menn? Jeg bor med andre menn. Andre menn seksuelt. Nei, bare seksuelt. Jeg sover ikke der, jeg bare drar innom. Med åpne, litt med åpne for det. Det er en swingersklubb, ja. Ja, litt swingers på siden der. Ja. Så, ellers er jeg husvandrer. Ja. Der, vagabondist heter det. Ja, jeg kommer i hvert fall dit til dette bordellet, som jeg også bor i nå. Ja. Og han ene har fått seg slange.
Slange. Først så tenkte jeg at han hadde fått slag, så tenkte jeg sånn. Det har han også, fordi han kjøpte seg en slange. Så det er ganske dobbelt. Ok, men ja, for det har jo blitt lov det nå. Jeg føler folk som får seg slange i et kollektiv er sånn folk som refererer til leiligheten sin for deiligheten. Åh, ja, deiligheten, ja. Eller kåken. Det er bestemorra til han andre ble kjempesinnet og sa, dette er det rikes leke. Oi. Mm-hmm. Og jeg er jo enig. Altså, jeg skulle ikke hatt slange. Jeg tenker det. Hva har du mest lyst på? Du har lyst på liksom stort kattedyr. Hun. Du har litt lyst på stort kattedyr som Siegfried og Roy. Noe å klappe er bra. Klappe slange? Ja. Nei, ikke det. Men det er en regnbueboa som lyser, som glinser regnbuefarge. Det tenkte jeg, faen, det blir kjempekult, faktisk. Mm. Men, alle var med på det, at det skulle være en slange. Ja, det var faktisk jeg og han andre som overtalte han siste til å kjøpe den. Så det, dere er tre menn? Ja. Og en slange. Og en slange. Og en slange. Det høres ut som en tidenes sitcom, det. Tre menn og en slange. Den er laget allerede. Faktisk kommer ut på Viaplay i mars. Boom! Bare å glede seg til det. Bra. Jeg har selvfølgelig hovedrollen. Det er du som spiller slange. Det er fra slangens perspektiv, alt sammen. Så ser alle slange. Men har det skjedd noe foreløpig med slangeoppholdet? Det er jo det som er problemet. Det har ikke skjedd en dritt. Nei. Altså, en slange gjør jo ingen... Altså, det eneste man gjør med et slangebur... Ja. Det er å spraye vann inn. Ja, for den er i bur. Ja, eller en sånn terrarie da. Ja, okay, ja. Men eter slangen mus, hvis jeg får lov til å si det? Ja! Men det er ikke en eneste i kollektivet som spiser mus, eller? Nei! Det tar oss der! Typisk scene fra tre menn og en slange. Ja, du ser ikke annet egentlig. Det er porno. Men har dere, porno kommer ut. Men har dere kjøpt den der basslinja til Seinfeld? Kjøpt noen bass? Du hadde ikke lært det. Men jeg gjør sånn. Boom. Hey, slange. Bong, altså refererer til han fyren i kassen på Rema. Nei, bong, jeg gjør sånn. Bong, slange. Bling. Og så det er introen til hele serien. Det er en intertwined world. Har dere en nabo med sånn langt krøllet hår som kommer inn døra, veldig sånn boing, boing. Ja, og så sier han slange hver eneste gang han kommer inn. Fett gjort. Og det er Kramer. Faktisk Kramer. Ja, det er faktisk Kramer. Ja, ikke han dømt. Apropos at vi hadde kjørt en litt sånn rasistisk. Er ikke dømt? Vi hadde en litt rasistisk profil her i sted. Men han har jo han er det. Det hadde vi. Okay. Ja, når du driver å name-shame folk fra afrikansk overbevisning. Ja, det var ikke jeg sier da. Ja, men det var bare fordi at jeg hørte rett. Nei, men uansett, ja, nå prøver vi bare å ro meg i land her. Ja. Jeg får ikke slutt å ro. Du kaller det jo spalten her for Observation Station. Jeg liker jo å kalle den for den tida av døgnet når Torgrim skal rakne på dem i lavere samfunnslag. Ja, men det har skjedd før. Ja. Det høres ut som det har skjedd før. Sparket nedover. Jeg har for første gang vært i Porsgrunn. Mm. I æren er faktisk for at jeg skulle kjøpe en lighter som din karakter i Rådbank bruker. Sipo lighter. Mm. Og gikk fram litt sånn som jeg pleier å gjøre av og til når jeg skal prøve å skaffe litt sånne rare ting. Se hva Finn har å by på. Ja. Og det er en fyr som heter Tommy. Og det er ikke fordi at jeg har lyst til å skåne fra å bli skjenda i offentligheten her nå. Men jeg husker bare ikke hva han heter etternavnet. Kan du ikke bare si hva du rimer på i stedet for? Ja, men jeg husker ikke etternavnet. Jeg må bare si noe som du rimer på. Tommy Arntzen. Ok, så du sa det likevel, ok. Ja, ja. Fordi vi mente jo sånn at jeg sa schmemy. Ja, jeg skjønner. Så skulle du si schmommy eller etternavnet. Ja, vi kaller han Chommy Arntzen. Chommy Arntzen. Skal vi ta den på ny? Nei, Chommy Arntzen. Chommy Arntzen. Sorry. Hvertfall da, så selger jo han Zippo-lighter. Og så det første hintet jeg får på at den er tungt trygda, er at jeg spør, når passer det at jeg henter den her lighteren? Og han svarer, når som helst. Når som helst. Ja, du kan kjære. Komme når som helst, hvilken dag du vil, hvilket tidspunkt du vil. Det er en fantastisk mann. Ja. Jeg har lyst på alle, at folk så alle skal være sånn. Ja, den handelsmann. Ja, og så kommer jeg dit. Og vanligvis når man kjøper ting på Finn, så er det jo sånn at man kommer til rendezvous-pointen, overleverer penger og får gjenstand. Mm. Vanligvis er det sånn. Vanlig kutyme. Han stikker hodet ut i ruta og sier, bare kom opp, du. Ja. Hvorpå jeg tenker, ok. Oh, no. Tenkte du stab city, eller tenkte du, ok, greit. Men du tok med deg kniv? Ja, jeg har jo alltid kniv i beltet, så jeg hadde jo med meg denne gerberen her.
Men du følte deg ikke trygg nok med den, så du tok også med deg Gunner. Ja, pistolet. Og så går jeg inn der, og han røyker inne, for å si det sånn. Har tatt på seg en litt sånn ballebukse, wife-beater, rullings, som er på en måte... den er ikke tent, men den er i munnvika konstant. Men så er det ikke sånn, han venter til den går ut for å røyke, for jeg lukter i den leiligheten her at han røyker også inne, for å si det sånn. Han er ikke en kjiping som sender folk ut for å røyke på fest. Her er det bare å røyke inne. For å si det sånn, den gule takfargen er ikke tilfeldig. Nei. Han tenker, jeg skal være hyggelig med Tore Grim og gjøre det, bare røyke 3 minutter før han kommer, så slipper jeg å gjøre det mens han er der. Og så kommer jeg inn i leiligheten, som ser sånn tålig ren ut, men det er liksom litt seikt på gulvet, så jeg spør om det er greit at jeg ikke tar av meg skoen. Det var greit. Ja, det var ganske frekt, egentlig. Og så kommer jeg inn, og så er det sånn, ja, skal jeg få den her da? Bare sett deg i stua, du. Og da kjenner jeg at da er noe som er litt sånn, ok, var det frem ok, Shmomi Bankovic. Ja. Ja vel. Var det fight or flight? Kjente du litt på det? Ja, litt. Men jeg tenkte også, jeg gjorde også sånn. Bare tenkte sånn, mens han var der. Ja, her er det bare å huske. Og så er det ikke sånn at han da kommer med den ene lighteren, da kommer han jo med samlinga si, for han er jo en samler. Jeg skulle liksom, ha gått å spørre at det var sikkert ikke den eneste lighteren han hadde. Han har sånn gamle tressisbokser med is, med lighter oppi. Sipo-lighter, veldig mange. Men veldig mange er bare sånn blanke sipo-lighter. Ja. Og da må jeg liksom se gjennom alle. For det er ikke sånn at han bare har den for hånden. Nei. Så sitter jeg liksom og leter igjennom, så sier jeg, prøver å være hyggelig, så sier jeg sånn, å her har du mange tøffe lightrack. Hvordan har du fått tak i dem da? Nei, det, ja. Kjøper på eBay. Ja. Og det kan være farlig å samle, for du kan plutselig få veldig mange. Og så sitter jeg liksom og leter igjennom liksom boks nummer 3 her med Zippo-lightra. Er det sant? Så kommer jeg liksom med en ny boks, en sånn skoeske. La meg gjette. Her kommer liksom det som er kjøpt for mer enn $3, tenker jeg, av Zippo-er. Nei, det er klokka. Og jeg har ikke engang snakket om klokka, liksom. Jeg må se gjennom klokka der nå. Åja, en ny G? Ja! Han er ikke narkoman, det. Ja, okay. Altså, jeg er imponert over at du så gjennom 3 bokser med lighter. Jeg hadde bare gjort sånn, det passer han. Men du så jo, den lighteren jeg endte opp med var ganske tøft. Altså, du skjønner at jeg det var verdt det, liksom. Ja. Når jeg da har sagt sånn, ja, nei, jeg skal ikke egentlig ha klokke, da. Så sier han sånn, ja, men jeg har jo bygd dem selv da. Har du bygd dem selv, sier jeg? Det betyr jo ikke at han har bygd dem selv. Han har jo kjøpt dem. Og så har han pusset dem. Da har han bygd dem selv. Og det alle er sånn. Og så bare sånn, ja, må se på her igjen. Jeg er falsk da, men alle er jo falsk. Og så sier jeg sånn, da begynner vi, Tore Grim, Forberg skal gå og bli klar for å gå derfra. Så sier jeg sånn, ja, men jeg bare tar den lighteren og går her. Ja, forresten så har jeg en jævlig bra oppskrift på å rensere lighteren. Og så sier jeg sånn, ja, men vi driver å lage film, så det er poeng at den ikke ser helt ny ut. Så det er fint at den har litt patina, sier jeg. Bare vent her litt. Så tar han frem telefonen sin, åpner liksom en messenger-chat med en kompis, som han tydeligvis har delt en film en gang for 95 måneder siden, en video om hvordan man renser lightera. Så sitter han og blar, men det er gutta krytt her, vet du. De sender jo så jævlig mye porno til hverandre. Og så blir det litt sånn stresset, ikke sant? For han ser jo at jeg ser at det er sånn på porno. Ja, og så stopper han, og så ser han på meg, og så sier han sånn... Pup. Og jeg bare vet ikke, ja. Pups, ja, det er jo den beste måten å redde deg inn på. Altså, du gir opp, se på deg. Til slutt så finner jeg en video nå, som er bare sånn, ja, og du tenker på at jeg bare kunne ha googlet how to clean a lighter, så hadde jeg funnet for første treffet på YouTube. Ja. Jeg håper du sa det, men dette her er Shmommy Shmansjen. Her må vi få med på podcasten, ass. Ja, hardt trygg da. I det du googler how to do a lighter, så skrev du heller porn. No! Og så gjorde du den samme tabben, og så står du der sammen. Shit. Pup. Men jeg tenker det du har lært her, det er at du alltid skal ta skoene når du kommer hjem til folk. Ja, det tror jeg nok. Og alltid ta med sånn der dashcam, så jeg kan film, så du kan finne sånn Blair Witch Project fra da Torgrim var hjemme. Det er en fordel å ha sånn der bodycam, ja, som purken har, når du kommer inn i sånne hjem, tror jeg.
Ikke at vi skal tråkke nedover, vi sparker ikke nedover her. Vi gjør fort det, jeg merker at jeg gjør det. Jeg håper at neste gang så kan jeg fortelle en nedverdigende historie om noen som er litt sånn fasjonabel. Ja, det synes vi skal gjøre. At det har vært hjem til for eksempel Kjellinge Røkke. Ja, Kjellinge Røkke, ja. Vi kan fortelle en skikkelig grishistorie derfra. Ja, at han for eksempel at han skulle vise meg en sånn video på YouTube. Og så, ja, og så kom det en pup. Så kom det en pup. Men det er jo egentlig for å snakke om dikt eller poesi. Egentlig, ja. Ja. Men Kasper, du er jo en du har skrevet litt dikt. Du har en egen Instagram-bruker der du poster dikt. Ja. Du kan jo, si at det var 50 lytter hva handle på din Instagram. Ok, wow. Den heter en sval bris i sommervarmen. Shit på fritt, det er ganske kvalmt allerede der. Ja, det er kvalmt. Men er det mulig å liksom få en smakebit fra den? Nei, eller hva du vil, hvis du har noe for hånden. Jeg kan, altså, jeg kan ta noe fra den da, siden jeg den... leste jo et dikt som skrev på 20 minutter på jobb i dag, i mellomslagene. Og så har jeg hørt at Torgrim har med seg noen dikt også, så jeg føler du må ta noen dikt altså. Ja, du må. Jeg trodde det du sa i sted var at du hadde skrevet et dikt som varte i 20 minutter. Ja. Nei. Så jeg satt etter hvert så var det, fy faen så lenge det var. Det hadde vært litt gøy hvis jeg hadde et 20 minutter så langt dikt. Ja. Men jeg kan jo finne fram en sval vits. Her har vi det. En sval vits. Jeg kan ta, skal jeg ta den kort eller den lange? Ta begge. Kom igjen, ta det. Du, ok, ja, men da kjører vi den lange først da. Ja. Filmer folk blir oppgitt over at jeg ikke har sett. Jeg skal se de, jeg lover. The Hateful Eight, Kiss Kiss Bang Bang, 12 Angry Men, Reserve Your Dogs, Thelma & Louise, American Hustle, Children of Men, Call Me By Your Name, Pulp Fiction. Teaterstykker jeg ikke har skrevet ferdig, enda. Nasjonalteatret! Et annet stykke, basert på lokal samling, sine låter. Men altså, du går ikke for tradisjonell AABB-oppsett her? Nei. Det følte ikke jeg at jeg heller gjorde, men jeg liker ukonvensjonelle diktere. Så ikke sant? Her, jeg er så ukonvensjonell at jeg aner ikke! Men rim er det piss? Ja, jeg kan det ikke. Men er rim er det piss? Eller er det rått? Jeg mener at det er utdatert. Ja, ok. Oh, ja, det er mener... bare gamleysa som... Nei, men snart er det inn igjen. Jeg føler, jeg føler rimer veldig sånn Prøysens tid. Ja. Tenker du på Prøysen som i det gamle landet? Jeg tenker det gamle landet og den opplandbaserte eller hedemarkbaserte dikter trubadur slash eventyrforteller eller whatever the fuck. Jeg tenker på begge to. Ja. Jeg tenker dikt er kunst, og kunst det er det du framstiller. Ja. Så det her er jo bare alle notatene. Jeg hadde jo ingenting. Det her var eksamensoppgaven min. Jeg hadde ingenting å skrive. Ja. Så jeg gikk inn på notater og sjekket om jeg hadde skrevet noe. Fordi jeg skriver opp alle ting som jeg eier og har på notater, ikke sant? Ja. Og så bare tenker jeg sånn, hva om jeg bare skriver notatene mine? Ja. Dette er notatene mine. Så satt læreren her bare sånn, og så blir du veldig sånn i tvil da, når du ser på en måte sånn. Fordi kunst er jo vanskeligere å bedømme å være kritisk til, eller ros, enn for eksempel hvis det er veldig sånn konvensjonelt, ikke sant? Hvis du har hatt AABB-rim og liksom kjørt masse sånn luften er som opium for naboen, eller sånn liksom vært sånn svulstig språket, så er det på en måte lettere å bedømme det, mens det her føler jeg veldig sånn litt moderne, og da tror jeg faktisk sensoren din var sånn redd for å være dum. For hvis du sier sånn, det her er jævlig drit, så kan du bare sitte her og bare sånn, åja, du skjønte ikke, nei. Og du skjønte ikke diktet, det er jo kritikk mot... Det var planen hele tiden. Ja. Ja. Men det tror jeg faktisk er sånn opium av luften til naboen. Tror jeg 50-50, der folk sier, jeg skjønner hva han mener. Andre, dette her er bare bullshit. Det tror jeg på. Opium av luft for folket. Luften. Men jeg skjønner det da. Jeg kjøper opium av luft for folket, rett og slett. Ja, det kan bli diktet der. Ja. Det er viktig å vite at det var fire bilder til med andre notater. Ja. Og så er det et bittelite dikt på slutt. Ja, så egentlig så... Tok Torgrim av brøytegg. Ja, ja, han kuppet. Nei, det kommer, kom igjen. Ja, men fortsatt. Ja, men altså, jeg må... La oss gå inn i diktmodus igjen. Håper jeg hele tiden. Håper kanskje produsenten vår Sondre hiver på noe sånn somber music. Ja, ok. Hva vil du ha av lydeffekten, hvis du kan velge? Det som passer til munnen. Ok. Gønn på, ass. Men noe vakkert. En sval brist i sommervarmen, ikke sant? Kanskje en liten pistol i bakgrunnen. Ja, på slutten. Selve skuddet i Sarajevo. Selve skuddet i Sarajevo i bakgrunnen. På slutten, sangtekster jeg bare har skrevet navnet på.
Hvis jeg var deg, ville jeg blitt med meg hjem. Buksa er for trang. Pluto! Fem retters retter. Er det her også notater? Det er det jeg lurer på. Dette er notater, men jeg husker alle melodiene til. Okay. Men det er diktform. Ja, det er diktform. Så folk leser akkurat sånn som de vil. Drømmer jeg ikke har drømt. Jeg løper rundt med elefanter i India, forelsker meg en av dem som heter Jane. Jane blir gravid, og vi har det fint. Så får Jane en sykdom, og hun blir liggende på dødsleie. Det blir en intens periode der det er usikkert om hun dør før barnet blir født. Hun dør, men de klarer å gi et keisersnitt og får ut barnet. Jeg flytter til Oslo i sorg og oppdrar barnet mitt der. Barnet blir mobbet for sitt rare utseende, men det står ikke imot vårt sterke bånd. Jeg suger til meg all grønnfargen fra jorden og blir det eneste grønne som er igjen. Jeg møter Aylar Lee på en pornofilminnspilling som vi skal spille i. Vi finner tonen og har sex i en seng vi finner midt i et studio. Det viser seg at det var her vi skulle spille inn pornoen, og at vi gjorde alt som sto i manus. Jeg og Aylar drar glade fra studio, kjøper en enveisbillett til Paris og lever sammen der i kjærlighet. Ingen av oss ønsker barn. Kan jeg bare stille et spørsmål, hvis jeg skal være sensor da, på denne eksamen? Hadde det vært mer naturlig å referere til hun som Diana, ettersom at det er i pornos øyemed? Ja, jeg sa det tilfeldigvis da jeg lå med henne. Sann historie. For det er ikke en drøm jeg har drømt, det er en ting som har skjedd. Ja, ok, jeg tror det var drømmer du har drømt. Nei, det er drømmer jeg ikke har drømt. Åja! Hva heter han der stand-up-komikeren som alltid står i bar i seg? Burt Kreischer. Ja, han har en jævlig morsom bit på at datteren hans tror at alle drømmer samme drøm hver natt. Ja, ja. Crazy dream last night. Crazy dream last night, eh? Ja. Du kom inn på kjøkkenet liksom, når du spiser frokost, bare sier det. Crazy dream last night, huh? Oh yeah, I got it! What the fuck you talking? Did you also fuck those elephants? Elephants and Jane! Elephants and Jane! Skal vi gi nummeret, eller og scenen slash mikrofonen til Torgrim Forbergskog sitt dikt, ja. Eller flere? Ja. Skal vi ta ett? Ja, jeg har jo skrevet et låt at jeg skulle ha med et, eller låt til Remi da, at jeg skulle ha med et tysk dikt i dag, ja. Som jeg skrev da jeg gikk på videregående. Og hva er dikt på tysk? Jeg håper det er dikt. Jeg har bare en dikt. Ja. Og det diktet her tok læreren kontakt med meg i ettertid og lurt på om hun kunne ha med det diktet i en lærebok hun skulle utgi. Wow. Det er ikke kødd. Nei, det er ikke kødd, men jeg tror ikke den ble med i boka. Nei. Og bare sånn snilt sagt. Ja, ja. Du skal ta den. Og Torgrim. Ja, for hun læreren heter jo Blanka Bali. Og det er bra navn. Ja, det er bra. Har du hatt en lærer med et bra navn? Jeg kan gi et eksempel. Jeg hadde en lærer som heter Alfons Nølle. Oi! De har jo ingenting som slår det. Men, Alfons Josef Karl Max Nølle, tror jeg han heter. Nei, har ingen. Har ingen merkelig navn? Jo, Drulle Roll. Nei. Vent litt, kom igjen, se det på ny. Drulle Roll. Nei. Nå lyger du på det. Se meg dypt inn i øynene. Det er bare lyging og skryting. Nei, dette tror vi ikke noe på. Det høres ut som onkelen til Donald Duck. Sorry. Ich schriebe ein Dicht noch einmal, weil mein Liebe für Deutsch ist total. Ich will hoppen und springen und tanzen und singen. Vielleicht bin ich nicht so normal. Hä? Ich really... Altså, er du ferdig? Ja, det er ferdig, men ja. Dere hørte at det var limerikkform, eller? Ja. Sånn som han der gode gamle Trond Hervig Karlsson ble det jo alltid å ta limeriks når han hadde kommentert ski. Nei, er det sant? Ja. Jo, vent litt, det har jeg hørt om. Ja. Fikk alltid innsendt sånn, da har vi fått inn et limerik her ifra Jens. Men tror du Oddbjørn Hjelmeseth tar haiku siden han er så god i japansk? Vil du høre et dikt jeg har skrevet om haiku? Jeg har skrevet et metadikt om haiku. Ja, for jeg føler og synes at haiku er min favorittdiktform, hvis det er lov å si. Du kan jo fortelle litt om diktformen først. Jeg kan faktisk det. Altså. Ja, fortell om diktformen, Kasper. Det er jo, altså det husker jeg hvertfall, det er jo et oppsett på 5-7-5 i ord. Og det betyr?
At man skal ha 5 ord, 7 ord og 5 ord. Oh, ja, ja. På 3 linjer, ikke sant? Ja, ja. Og så er det på en måte sånn at det første ordet skal beskrive et bilde ganske nært. Det andre ordet beskriver bildet litt lenger unna. Det siste ordet får man på en måte hele bildet av noe, da. Ja, jeg skjønner akkurat hva du mener. Ja, faen, da ser jeg ikke mer. Og i stedet for ord, da, så skal jeg rette og si at det handler ikke om ord, det handler om stavelse. Meste. Nå skal jeg klotte dere igjennom det. Sparker fortsatt nedover, ja. Nedover, oppover. Hallo. Er det oppover på han? Sitt her og er skådi, så vi er hardworking men. Vi er roughnecks, og han er... Hei, jeg jobber hardt, ja. Spiser noen pizza på set og... Ja. Ja. Taster på noen telefoner og sier noen linjer, he? Ja, akkurat det. Antall stavelser som skal være i haiku er bare 17. Det er langt ifra. Nei, først nærme, langt ifra, og så høyligheten kommer akkurat der. Hæ? Det er bra. Det er jo det han gjør. Skal han ta stavelser? Veldig lite bilde. Det er veldig bra haiku der også. Antall stavelser som skal være i haiku er bare 17. For dere som ikke skjønte det, klappingen, det var stavelse. Det var stavelse. Ja, og det var sikkert litt forstyrrende for produsent Sondre, som kanskje må høre på dette her. Så derfor fikk han det en andre gang uten, så han kan legge på klapping. Ja. Nei, det ble litt for meta. Klapp. Dikt som du har skrevet i dag, Kasper. Som jeg har skrevet i dag. Jeg er så klar, jeg. Men har du liksom, ok, gå litt gjennom prosessen her nå. Ja, for det, jeg har vært litt innom og sagt, hei du, nå må du skrive noe dikt her, gutt. Jeg har skrevet 2 dikt og 1 slam poe. Det er det å legge seg inn. Sånn er det. Så hva vil du høre først? Jeg fyser på slampoe, ass. Ja, men du vet hva? Hvis du skal ha slampoe, så skal faen meg og Torgrim også ha impro-slampoe etterpå, ass. Så tar vi heller slampoe til slutt. Ja, okay. Ja, det gjør vi. Det gjør vi. Okay, ja. Da tar vi diktas. Skal jeg ta begge, liksom? Ja. Så bare kjører jeg først. Men du må gi oss et hint når du bytter. Du må gi oss et hint når du bytter, ja. Ja, altså, det er tydelig. Og så må du si... Ja, jeg sier navnet på diktet først. Og siden det er episode 50, så skal vi spe på med bra production value her. Så hvis du må si fra hvis du vil ha bakgrunnslydmusikk. Ja. Skal jeg si det nå? Ja, si det nå. Det er alltid kult med bakgrunnen. Ja. Hva vil du ha? Ja. Vil du ha? Oi, det kan ikke sette meg på plass sånn. Vil du ha Gregorian chant? Det høres kjempebra ut. Ja. Er dere klare? Ja. Dikt om dikt om dikt. Jeg erges over folk som skriver dikt om dikt. For en uoppfinnsom måte å... skrive på. Skriv om noe annet. Som blomster i potte. Eller potte med blomster. En person som skriver om andres dikt er en person med selvforakt. En person som har noe å skjule. En person som gjør alt for å vinne, eller alt for ikke tape. Jeg erges over folk som skriver dikt om dikt. De er tapere. Det er flott. Det er flott. Flott. Jeg føler også at det var et lite stikk mot meg som nettopp leste opp et dikt om dikt. Ja, det var litt stikk. Det, ikke sant? Men da har vi en klassisk tilfelle her. Ja. Men det som er... Taper da, så noterer jeg meg bare i morgen. Den er altså skrevet på dags dato når du var på jobb. Noen satt her i salen rett før opptak men det er jo meta i det nå. Fordi han kaller jo egentlig seg selv for taper. For han skriver jo dikt om dikt om dikt. Det, så det er jo enda verre nesten. Det eneste jeg klarer å tenke på den første sekunden jeg tror vi sa det, er den gamle radioteatret Dikke Dick Dickens. Jeg følte jo at det var veldig sånn meta samtidig som det var på en måte sånn, du vet når noen som bor eller lever i et diktatur skriver en pro-diktatur. Diktatur? Oh! Diktatur? Altså, Torgrim holdt på å svelle øl i feil hål for å påt. Og det var ikke rasshølet for den som bare hører på Spotify. Du tenker på den videoen som du har vist meg opp til flere ganger om han fyren som putter ballene sine inn i rasshål og driter ut igjen. Stemmer. Sine egne, lange baller. Har du sett den? Nei. Det må du se. Det er poetisk, for å si det sånn. Du tror kanskje at det er bæsj involvert, er det ikke? Nei, det er ganske rent. Det er helt rent. Jeg håpet det var bæsj involvert, men... Du håpte det, ja.
Fett, fett sagt. Håper alltid på det verste. Jo, diktet minnte meg om folk som er i diktatur, som skriver en pro-diktatur pro-diktatur-dikt eller skriv, og så er det egentlig negativt. Propaganda. Ja. Ja, det er liksom pro-negativ agenda. Oh shit. Skjønner du hva jeg mener? Jeg er ikke helt med på mine egne noter her. I'm just telling you, it's many layers to this poem. For eksempel. Ja, kom om. Nå et annet type kunststykke da, men sånn som Starship Troopers-filmen, er på en måte, den er liksom positiv vibe til liksom diktatur da. Mens egentlig så er filmen en satire på diktatur. Men i filmen så blir diktaturet sett på som en bra ting. Mens i våres verden som viewers så vil vi på en måte se hvor jævlig diktaturet er, mens liksom alt blir liksom fremstilt som en bra ting. At det gjør bra ting med å drepe disse bugs og alt liksom. At det er greiene der, det er sånn følt til det da. Men ja, uansett. Det minte om det? Det tror jeg respekt av, ass. Wow. Ja, skal jeg bryte inn, da? Og bryte opp med, for jeg har jo også et kommunistisk dikt. Det er jo lang lore om at jeg er kommunist. Og det er lore i podcasten, da. Jeg vet ikke om han er det i virkelig liv, er du det? Ingen kommentar på det. Eller jo omtatt som satanist, da. Væpnet revolusjon, jeg har ingenting å hisse opp over. Ta for å høre det kommunistiske manifest 2. Ja, den har jeg jo skrevet om 1. mai, arbeidernes kampdag. Den var for et par måneder siden, om andre år. 1. mai. Jeg må lese det med en sånn Yngve Haagensen-aktig stemme, vel? Jeg er med. Lars Berrum stjal og din opptreden på 1. mai-tallen. Ja, gjør det. Ja, gjør det, ja. Da stikker jeg siden til Lars Berrum, og så får vi høre hva du vil ha av lydarbeid. Ja, jeg vil ha noe industri, tenker jeg. Ah, industri. Ja, industri. Ja, og gulag. Og gulag, ja. Ja. 1. mai, og kamerata skulle bære revolusjonsrøst. Men i dag har jeg vrimlet rundt blant fjellreven, New Balance og silikonbrøst. Silje rekker av sølvfarget hockey og rullingsfarvede barter. Er byttet ut med sykkelfedre som sjekker Instagramen hvert jævla kvarter. Medbrakt skulle være Mals lille røde fra hedersplassen i Stova. Men jeg ble møtt av ungdomskorp som surt og indelig spilte Soul Bossa Nova. Drømmen om det varme og blodrøde Leningrad er byttet ut med BI og markedsføringsbachelorgrad. 45 kroner for ei pølse i brød, det synes jeg var å ta i. Nei, kamerater, kapitalister fornøkter seg ikke. Ei heller på selveste 1. mai. Jeg trodde ikke du var Torgrim lenger. Jeg trodde du var en sånn karakter, ja. The communist. Kommunist eller noe? Kommunist eller noe? Er det en ny sang fra Carpe Diem? Ja, Carpe Diem. Er du kommunist eller noe? Nydelig. Ja, skal vi gå over på slam-spalten? Slam done. Nå skal vi kanskje hive Kasper ut først, så vi vet liksom hvem vi skal gå etter i improen. Hva ser man etter en god slam? Jeg tenker, dette er ikke den beste fremvisningen av beste slammen, men jeg tenker at det er litt en takt da, man får i en rytme liksom. Så vil du si at det er på en måte diktets breakdance? I would like to say like something like that. Yeah. Ah, yeah. Jeg føler det er diktets norsk hiphop. Ja, men det er uten musikk. Ja. Til sprø musikk. Ja. Og med masse rimming, mer enn vanlig. Rimming. Og litt grann rimming. Okay. Men er du på en måte fan av Nils M. Skills, for eksempel? Ja, bedre. Er du gæren? Ja. Er du gæren? Skal vi høre, hva har du titel på stykket? Jeg har jo ikke... Den første bokstaven... Ja. Den første bokstaven... Vår. Der har du. Vår. Absolutt ikke det det handler om, men vi kjører på. Ja. Vår. Vårt liv er en pornografi, men hva gjør vi? Driter i normalitetens svineri. Jeg griner i en bolle for å samle tårer som kan holde. Tårene til oss alle. Dette er mine meninger, skjønner du det ikke, skjønner jeg det ikke, men samme av det, det viktige er å leve, ikke spise andres svele, nam svele er digg, fikk lyst på det, og et ligg, så ta meg med, og la oss lage kabaret, ikke maten, men forestillingen, så yeah, for å si det lett, det blir hett, la oss gjøre hverandre komplett.
Det var bra, det var skikkelig slam, ass. Det var skikkelig slam. Jeg fikk følelsen av at du hadde på deg en slags blazer og noen briller og en halv pint. Ja, og så en pariserloff under armen. Ja, legg på noen sånn musikk i bakgrunnen, ja, så kommer det til å være helt psycho musikk. Shit, jeg er veldig dårlig på rim, så dette kommer til å bli et veldig kort slam poesi fra Remi. Kanskje du skal ta det på engelsk? Jeg kan ta et tips. Åh, du gjør det på engelsk? Ja, engelsk. Et tips? Jeg tok bare de første rimene jeg kom på. Jeg, for halvparten av dette betyr ikke noe for meg. Okay. Men for dere Mitt tips er hvis du kliper i tommeren så får du visst nok mindre sånn gag-refleks. Det er mitt tips. Okay, men skal jeg liksom, skal jeg spy? Nei, det er mer sånn generelt tips. Ok, gi meg litt så. Skal jeg prøve å finne på noe rett fra on the top of my fucking head. Ja, men nå er det British. Åh, kanskje det skal være British? Ja, British. Ok, British. Ok yeah. Yeah. Your pussy is little, my penis is brittle. I'm living in a shit house. You're gonna fuck my Brit house. I'm gonna go to the retards next door. I'm gonna stitch up that fucking whore next door. And then I'm gonna stab her in the guts with my flex capacitor. I don't know what that is, but I'm gonna do it. And then I'm gonna stick my penis in it. Damn. Damn. Jeg tenker cringe. Det var veldig cringy, men det var top of my motherfucking head. Det er herlig. Jeg følte the streets. Kanskje jeg slemmer på fransk da, bare for å liksom... Ja, du kan jo ikke fransk da. Nei. Det var slemme. Je m'appelle un petit prince. Mais vive en la France. Lick my pussy from behind. Det er nydelig. Det er veldig seksuelt med en gang. Herregud, altså, jeg må skjerpe meg. Etterpå så må vi slemme sånn at vi må bare rime på hverandres. Vi prøver. Men kom med en slam. Vi sitter her og podder i gvarv. Det er ikke så langt det nærmeste en narv. Esten? Jo, det er et godt stykke, men her sitter vi og bare kjenner det rykke i kukk og ræv. Sånn som det er. Nei. Det er ikke det nei, eller? Jeg synes det er gøy. Tjokka, jeg ble bua ut. Ja, nei. Det var helt gøy. Egentlig hadde jeg lyst til å starte sånn. Oh, everybody from the 313, take your motherfucking hands up and follow me. Det er jo en veldig rått. Hadde du gjort det, så hadde du vunnet bare fordi det er fet sang. Hvor mange ganger har du sett 8 Mile, egentlig? Tre. To. Jeg tror jeg sånn hver helg i 7 år. Du kan... Alt utenatt, eller? Nei, jeg kan denne. Det er ikke lenger du som ser 8 Mile, det er 8 Mile som ser deg. Wow, er det sånn? I did fuck the girl, still I'm standing here screaming fuck the free world. Da er jeg ferdig med 8 Mile. Ja. Nydelig. Skal vi ha, hva det heter da? Det som du foreslo, sånn dikt. Ja, det er veldig sånn... Ord for ord slam. Åh, det er skummelt da. Setning for setning. Ikke for å pelle deg i bussen, men det er veldig sånn ung skuespiller å foreslå deg. Det er veldig løvebakken. Det er veldig løvebakken. Løvebakken. Hyggelig, ung skuespiller. Men skal vi ta ord for ord, så ser vi om hvordan vi kommer. Skal du begynne? Ord for ord. Det må jo være setning for setning. Ja, han sier sånn der, han, og så sier jeg, lyste opp fjeset til Bernard. Ja, da blir det ordhistorie. Det må være setning, og så må det rim. Ok, vi prøver med litt delay på rimingen. Ikke ta pølse på første ordet, for da ryker vi på første. Ikke oransje heller. Ikke oransje heller. Velkommen til pølse. Nei, faen. Velkommen til pølse. Gå med den her. Dette er en tid for å spille. Nå skal vi ikke være snille. Vi skal bare sitte og chille. Med våre briller. Og etuiet vårt. Som har tatt seg en pille. Og i vår kropp. Så sitter det en sopp. Som har tatt seg nok. En morgenrock. Ja, tenk at det var helt sånn. Det var en fantastisk slam. Jeg liker det, Men slammetry er jo konkurrans. Slammetry? Konkurrans, ja. Har du vært med på det, eller har du vært med på noen sånn framføring av dikt i offentlighet på scene der og sånne ting? Jeg har aldri vært med på det. Du er bare ute og publiserer på Instagram. Jeg var girl for girl. Jeg var jo på eksamen. Jeg driver ikke med det her. Jeg føler at du har eksamen. Dikt, det er lazy man's way, altså. Det er det. Det er på sånn vis at du kunne velge mellom å skrive et langt fucking manus på 100 sider, og så velgte du å skrive 5 dikt der du publiserte på din Instagram. Jeg velger alltid. Jeg føler at de skal si Instagram. Jeg føler at de sier weekend i stedet for helg. Ja.
Og du røyker jo masse weed. Det gjør jeg ikke. Ja. Ser han, sier han og styrer intenst i øya våre for at nei, vi ikke skal røpe det. Det har seg sånn at Torgrim vil at jeg skal røyke weed. Ja, det vil jeg. At min karakter skal røyke weed, men jeg har aldri røykt weed, på tross av at jeg er fra Haugesund. Jeg har røyket weed. Det er ærlig innrømt. Ikke meg da, rollen min. Det er hele greia med, ikke sant? Det gjelder skille mellom snør og bart. Men det som er greia med diktform i da, eksamenstiltak, det er jo for eksempel når jeg gikk på, eller da jeg gikk på ungdomsskolen, når vi fikk utlevert eksamen, og så var det jo sånn, skriv en analyse på novellen Jenten med piken med fyrstykkene, og så får du litt sånn fradrag for det, så tenker du, skriv en novell om vikingtid og egg. Gås egg. Og så står det, skriv dikt. Hey! Og da ser jeg for meg at 13 år gamle Remi er jo sånn, Satan er en herlig fyr. Jeg knekker nakken av hesten din og setter fyr på den. Brenn matriarkatet og alle kvinner skal gå i lenker. Melk meg for den sæden jeg har laget. Far, ikke bann til meg, far. Fan, har du lest diktet mitt fra 3. klasse? Ja, det er jo word for word min eksamensoppgave i 13 år. Dikt også! Alle har skrevet det. Alle drømmer samme drøm. Alle skriver samme dikt. Oh shit. Shit. Jeg sier bare en ting, jeg. Er det sånn at vi er på vei inn i Milfens verden, eller? Er du på vei inn i Milfens verden, Kasper? Er jeg på vei inn i Milfens verden, Kasper? Milfens verden, vet jeg. Mouth. Det sier jeg i bøter, mouth. Det tror jeg faktisk. Mother all like the fuck. Mouth. Det er da den delen av programmet, eller podcasten, der vi deler ut litt heder og ære til ting, gjenstander, mennesker, konsepter. Vi kaller det for ukens MILF. Og Torgrim, du kan starte denne uka. Jeg vil veldig gjerne hedre. Jeg merker at jeg har gått inn i en loop der jeg begynner å hedre bare mye sånn medieprodukter. Så det blir sånn meta. Men jeg har begynt å høre på en podcast som heter When Will Kings. When Will Kings. Jeg tror det er han som har lagt mobilen sin på ledningen. Det kommer når han sier When Will Kings. Det kommer når han sier When Will Kings. When Will Kings. Det er en podcast som heter When Will Kings. Han er svensk. Med en fyr som er fra kanskje Kristianstad eller noe. Ja, Skåne. Han snakker litt sånn. Helt klart. Men han sier nesten ingenting i den podcasten. Så har han med seg en fyr som tror jeg kanskje er sånn verdens mest kunnskapsrike fyr. Og det er en fotballpod, men den er også litt sånn historisk. Handler om Leeds. Handler ikke om Leeds, enda. Enn så lenge. Men jævlig bra, jeg har bare hørt de 5 første episoderne. Men dritbra, min gode venn Julian som anbefalt. Ja, Julian. Well Kings. Julian. Så sjekk ut det. Det var egentlig bare det. Kul, Milf. Skal jeg gå, eller vil du gå, Kasper, ut i Milfens verden? Du var jo klar. Var jeg klar? Ok, jeg skal først og fremst si at... Er du litt redd for at dere har det samme? Aldri. Nei, aldri. Ingen andre. Fordi at jeg har pupp. Har du? Nei, jeg har ikke pupp. Men pupp er en god milf for fremtiden. En god milf har en god pupp. Så jeg får meg at 2 pupper er bedre enn 1 pupp. Ja, men du hørte ikke vitsen min. Nei. Det gjorde jeg ikke. Nei. Kan du si en på ny? En god milf har jo en god pupp, som jeg ble det. En god milf har jo en god pupp, og ofte 2 gode pupper. Med mindre at brystkreft i 1 Med mindre at brystkreft i 1 og ikke fått en transplantasjon enda. Så nå sparker vi nedover igjen. Ja, gjør vi det? Nei, vi gjør ikke det. Vi har jo bare, altså, det er bare humor. Vi kødder bare. Vi er glad i alle. Vi elsker alle sammen. Som har skrevet. Vi elsker dere milfer med pupper. Og uten pupper. Jeg skal først og fremst si at jeg skal nå bli humorbasert Leeds-fan, fordi de rykker opp. Så jeg tenkte å gå inn for å bli Leeds-fan, så jeg kommer til å begynne å implementere det i podcasten også. Skal lære meg alt om MILF, ja. Skal lære meg alt om Leeds. For MILF kan du jo allerede alt om. Jeg kan alt om MILF-temaet. Så nå skal jeg lære meg alt om Leeds United Football Club. Ja.
Som da rykker opp i Premier League i neste sesong. Ja. Og det er 16 år siden sist. Føler du at du blir... Er planen din egentlig handler mest om å bli en ny Kjetil Rekdal? Jeg skal bli den nye Kjetil Rekdal, rett og slett. Bortsett fra den kjedelige, monotone dialekten. Okay. Jeg skal ha en bedre dialekt. Ja, din egen, eller? Min egen. Ja. Som jeg mener... Du kan jobbe for noe annet enn det, nei. Men det er ikke min milf. Det er ikke Leeds, altså. Nei, min milf denne uka... Min milf denne uka er fitte. Min milf denne uka. Min milf denne uka er faktisk noe så kjedelig som dobbeltsidig tape. Okay, og det er også borrelås tape. Ja, ja. Fordi jeg bruker det mye jobb, og det er et usynlig verktøy, føler jeg, for den jobben jeg gjør. Derfor vil jeg bare gi en heder og ære til de som produserer og lager. Ja, hvem har du noen favorittprodukter? Tesa. Sure. Ja. Sure lager bra. Gorilla tape. Ja. Gorilla tape. Gaffa. Wow. Gaffa. Scotch. Scotch. Nå nevner vi bare tapemerker. Ja, det er det. Da Klaas Olsson. Ja. Nei, teipen. Men, dobbeltsidig tape, det får min heder og ære denne uka. I ukens MILF. Kasparov. Kasparov. Ja, Kasparov. That's me. Jeg har jo en ting, en oppfinnelse som kom for et par år siden, som jeg mener har fått alt for lite oppmerksomhet. Kan vi ta gjettelek først? Ja, ok. Jeg gjetter på romsonde. Og jeg gjetter på VPN. Å, det er så nære. Nå har vi tatt to ting vi kan ha. Det er nemlig Mills sin majonestube. Og den synes jeg har fått alt for lite oppmerksomhet. Den som har to den korka. Den som man kan dra av for liten stråle. Mm. Det er det beste jeg har opplevd i hele mitt liv. Men også er det så mange venner av meg som ikke vet om det. Så jeg bruker denne muligheten til å fremme for Mills. Faen, så det er jo verdens beste oppfinnelse. Jeg har fått, livet mitt er bedre enn det var. Hva håper du? Og det er akkurat det vi prøver å oppnå med ukens MILF. Ja. Hva håper du at den mannen, eller kvinnen, eller transpersonen, eller... Bisha, katten, ja, som fant opp det. Utenomjordisk, transdimensionell. Men det levende vesenet som fant på den oppfinnelsen her, hva håper du at den fikk i premie, liksom? Håper det var... Det her blir sånn... Nobels fredspris. Ok, ja. Fredspris. Ja, altså, det er selveste prisen. Tuben skaper fred. Ja. Fett. Du kan ta alt ut i kantene på brødet. Altså, jeg har så mange, Men ting. Bruker noen den store? Aldri! Så egentlig så kunne han bare hatt bare den ene? At han hadde ikke trengt å ha dobbelt? Ja, for min del skal alt ha liten tube. Ja. Altså, alle skal ha liten tube generelt. Ja. Så du kommer aldri til å gå tilbake til pose? Mils pose. Hvis posen har liten tube, så går jeg tilbake til den. Jeg skal knippe meg i tommelen, for jeg ikke har talefeil. Men... Nå ble det en liten digresjon her, fordi at det er jo en sånn gammel sånn lore, en business lore. Jeg føler at folk som går på, det er sånn første dag i første klasse på BI, så kommer det inn en fyr i kaki chinos, blå skjorte, litt sånn sølvrev som skal ligge med en av de unge damene i foreldreskapet. Hvor gammel er sølvreven? 36? Han er kanskje 90. Nei, han er ikke det. Han er 60, okay. Og han er en ligger. Og så skal han ligge med noen av jentene i forelesningen. Men før han skal ligge med dem, så skal han gi bevingende visdomsord, inspirasjon til neste generasjons entreprenører, økonomer, gründere. Liggepartnerer. Og det var jo et tannkremselskap i USA. Som gjorde det ganske bra her i vending 60-tallet liksom. Og så kjenner jeg en fyr på det bak på døra på main office og sier sånn, who the heck are you? Come in! Sier han fyren som jobber. Hickory Bob heter. Var det mye whisky og røyking inne på kontoret? Nei, det var ikke så mye mad men. Nei, det var ikke så mye Madison men. Ok, det er på kortelsen, ja. Og så sier han sånn, jeg skal sørg for at dere tjener 60% mer penger. Men jeg skal ha en million for det. Og da får dere 60% mer profit. Og så tenker jeg sånn, ja, det høres jævlig bra ut. Må dere gå med på det før de vet hva det er? Ja, okay. Og så sier jeg sånn, ja, det høres jævlig bra ut. Men hvis det er så opplagt, eller hvis du har på en måte funnet ut av det, så må vi klare å finne ut av det på egen gang. Så de sa sånn, nei, det går vi ikke med på. Jeg klarte jo ikke å finne ut det. Hvorfor liksom klarer man å få til at vi tjener 60% mer penger på den jævla tvengreven? Vet du ikke hva det var for noe? Nei. Tube. Større høl i tuben. Nei! Større høl i tuben. Jeg hater den. Han må dø. Det er han som sikkert fikk majonestuben til å bli så stor. Ja.
Du, dette her er jo basically tannkremens Edison. Det er faktisk tannkredens Edison. Ja, tannkredens Edison, ja. Fordi han fant vel opp bare en flittig måte å selge lyspærer på. Han fikk det til å ha en expiration date, at de røyk. Mens Tesla ville jo at de skulle være evige, eller hva faen det var. Shit, det høres ut som eventyr. Det er derfor han fyren har fått bra rykte, for å si det sånn. Ja, kan han bli dårlig rykte, egentlig? Edison har vel fått en litt dårlig rykte, ja. Ja, dårlig rykte med mye penger. Ja, ja, masse. Han er jo patent. Da er det greit, da. Da er det greit, da. Ja, er det kanskje greit. Kapitalismens krybbe. Penger gir deg rykte. Denne podcasten er jo produsert av Soundtank, men også nå i dag av oss selv, på en måte litt. Martin Peres har vært med på lyd og lys, og kamera og alt som er. Ja. Og hans far Santiago kanskje hører på. Ja, håper Santiago hører på. Ja. Ikke, men hvis du er politi på Gran Canaria, vær snill og stopp han, åpne opp bagasjerommet for å sjekke om han har folk der. Takk til Kasper som kom. Hvis du har lyst til å følge på Instagram, så er det lune briser i sommeren. Ja. Og så har du hans private som er brisen om sommeren. Alt er noe sommer og bris. Hvis du har lyst til å ta kontakt med oss, så kan du sende en mail til oss. Det er milf@soundtank.no. Vi har også en Instagram-bruker som heter milfpodcast. Vi kommer også til å legge denne episoden på YouTube, så folk kan se ansiktene våre mens vi prater. Ja. Hvis du har lyst til å støtte oss finansielt, så kan du finne oss på Vips. Da er det bare å søke opp Soundtank. Mm-hmm. Og så tenkte jeg at som avslutning her nå, som min egen easter egg, så skal jeg lese et dikt. Ok, før du leser et dikt, kan jeg få bare si avslutningsord. Først vil jeg si at takk for hjelpen Sondre, som har gjort etterarbeidet på denne. Først og fremst. Og mitt avslutningsord er rett og slett bare pup. Det her er et dikt skrevet av min gode venn Julian Øyne. Diktet heter Vår, årstid, eiendomspronomen. Sommer, høst, vinter, vår. Du er her nå, du herlige vår. Aldri, aldri vil jeg miste, så ikke dra fra meg. Vår. I mang en form kan du leve. Årstid. Eiendomspronomen. Vår. Vet du hva det betyr for oss? Yr blir vi. Kåt blir vi. Vår. Når vi deler, da kommer du. Når snøen forsvinner, kommer du. Vår. Du binder oss sammen. Jeg, du, vi, oss. Vår. Hvis sol og sommer skal komme, så må vi gjennom deg, vår. Min, din, sin. Nei takk, der ikke vi deler, intet kan skinne. Vår. Jeg frys, hvor er du nå? Nå må du snart komme. Vår. Jeg rekker deg hånda mi, du rekker meg hånda di. Vår. Sommer, høst, vinter, vår. Du er her nå, du herlige vår.